Det er mandag 11. oktober 2010, og det begynner å nærme seg Freedom Fest lørdag 30. oktober 2010 på Håndverkeren. Jeg gleder meg stort. Dette ser virkelig bra ut. Det er allerede over 50 påmeldte til Freedom Fest, og det vet vi jo at de fleste påmeldinger til slikt kommer tett inntil, så allerede 50 nå som det fremdeles er 3 uker til arrangementet er veldig bra. Vi har en kjempespennende line-up med foredrag, og her er det noe for mange forskjellige smaker. Altså, Freedom Fest er jo et arrangement som vi har lånt, konseptet har vi lånt fra USA, og en venn av meg som heter Mark Skousen, som har arrangert Freedom Fest der borte i en årrekke nå i Las Vegas. Og Freedom Fest har ikke noe program eller voldsomt budskap i seg selv. Det er en arena, en plattform for at deltakerne, de som holder foredrag, de som er på stand, at alle de skal kunne få nytte av dette. Så det er ikke så mye Freedom Fest som sådan, men det er alle de som er med på Freedom Fest, og hva de får ut av, og hva du får ut av Freedom Fest. Det er det som er viktig. Så da har vi et kjempespennende program i løpet av dagen. Vi har stands og små foredrag, og vi kommer til å ta opp alt på video. Nugg har satt opp en videogruppe som kommer til å ta opp alt proft på video, og det kommer til å legges ut. Kjempespennende. Der blir det også mulighet til å gjøre noen private intervjuer og litt sånt. Og det er viktig å få med seg alt det, og det kanskje aller viktigste er å snakke med folk, bli kjent med folk, bytte kontakter og i det hele tatt networke på dette her. Talelisten er kjempespennende. Jeg rekker knapt å gå gjennom alt på en sånn video som dette, men datalagringsdirektivet er viktig. Det er viktig for individuell frihet. Det er viktig akkurat nå, så vi legger ekstra fokus på det. Vi er jo så heldige å ha stands både fra EFN Norge, altså Elektronisk Forpost Norge, og Fribit, og Per Inge Østmoen fra EFN Norge, vi snakker om datalagringsdirektivet. Carl Christian Grøndahl, som er leder for Stopp datalagringsdirektivet, kommer, vi snakker om det. Og flere andre som vil touche inn på denne problematikken. Utover det så vil vi åpne for at på Freedom Fest så ønsker vi at man skal kunne ha en arena for litt for de som ellers ikke har noen arena. Det er et viktig poeng. De som ellers kanskje ikke blir hørt, eller de som etablissementet, de etablerte mediene, kanskje har en interesse av at ikke skal komme opp og frem. Det er et poeng i seg selv å gi de en arena. Derfor inviterer vi ganske bredt av spennende, litt sånn på siden ting. Vi får inn en kar som har forlatt Scientologikirken. Han har gjort en kometkarriere først, og så brytt ut av Scientologikirken, som skal fortelle om hvordan Scientologikirken fungerer, manipulasjon, informasjon og så videre. Geir Isene, veldig spennende kar. Vi har Hans Christian Gaarder, som er redaktør for dette nyhetsstedet, som heter Nyhetsspeilet, som vil snakke om tabulisten for norske media. Og det, altså den listen over han har funnet 75 tabu-ting i norske media, og mye av det er jo selvfølgelig ganske spesielle ting, da, for å si det slik, men bare det å kunne ha en arena hvor man tar opp hva som er tabu, det mener i hvert fall jeg er ekstremt viktig. Vi får også en spennende oppdatering fra Jan Arild Snoen i Minerva, altså 30. oktober, da er jo midterm elections, altså valget i USA er jo da på tirsdagen uken etter, 2. november, og han vil gi oss en oppdatering om valget i USA, hvordan det ser ut, og også si litt spesielt om Tea Party-bevegelsen i USA, som jo også er en slik bevegelse litt utenfor etablissementet, som er av den type ting som vi ønsker å fange opp med Freedom Fest. Kjempespennende. Det er en lang rekke andre spennende mennesker som kommer selvfølgelig. Mange av deltakerne er også spennende å snakke med. Vi har invitert en rekke organisasjoner som kommer. Alt fra Oslo Hacker Group til, ja, jeg nevnte EFN, Fribit, Nei til atomvåpen med Ole Kopreitan,
En del andre bautabøker, gamle bautabøker til Fridemokraterne stiller opp med et restlager. Kjempespennende ting, så her er det, her blir det mye å se på, mye å spennende å ta tak i. Jeg håper du kommer på Freedom Fest. Jeg håper du inviterer vennene dine til å bli med på Freedom Fest. Gå inn på sidene på Facebook og bruk den inviter-mekanismen. Si noe på Facebook om at du kommer, så sprer ordet seg der. Av enkelhetsgrunner så har vi brukt Facebook som på en måte plattform for å arrangere Freedom Fest denne gang. Du trenger ikke være medlem av Facebook eller bruke Facebook for å komme eller promotere det i det hele tatt, men vi har brukt det fordi det er noe som veldig mange er på nå. Hjelp oss med det. Sørg for at du får med deg vennene dine, og allerede så er dette her veldig mange spennende på, men det er veldig mange flere vi ønsker på for å treffe dem på Freedom Fest og få anledning til å bli kjent med nye mennesker og la seg inspirere og så videre. Så sørg for at du kommer, sørg for at vennene dine kommer, snakk med de organisasjonene du er involvert i, om de kan stille med stand på Freedom Fest, så gjør vi Freedom Fest til et kjempearrangement nå lørdag 30. oktober. Velkommen!